er det du driver med her, da? Jeg tror du har gått deg litt bort. Jeg har fått en idé til noen historier. Har du lyst til å høre? Ja! Ok, disse fortellingene har jeg kalt Pinnsvinets fortellinger. Verden er stor for et lite pinnsvin, og full av muligheter for de som kan åpne seg for det ukjente. Pappa? Ja, Nina? Kan du fortelle en historie? Nei, det går ikke i kveld. Det er jo pappas fabrikk. Har han mistet jobben? Er det derfor han er så trist? Du, vet du hva jeg hørte pappa si? Fabrikksjefen stjal penger fra kassa. Det er skikkelig urettferdig. Ikke vær lei deg. Livet er for fint i det. Sola synger og fuglene skinner. Eller var det omvendt? Dessuten har ikke politiet funnet pengene. Et sted her ligger det en begravd skatt. Å ja! Er det noen der? Hør, hva er det? Dette nevnte du ikke. Skjerp deg, Medi. Jeg har en plan. Jeg drar bort dit med en gang. Hvis vi finner pengene, gir vi dem til foreldrene våre. Så er problemene over. Ikke sant? Der har hun. Fru Kovacs, hvor er Nina? Hun er ikke her. Hun la igjen telefonen sin. Ingen skal hindre meg å redde han. Hei, vent da. Man blir aldri for gammel for historier. Ting blir bedre i morgen, det tror jeg. Stikk av, Nina! Løp!